Jeg er i Brussel i dag for å møte to kommissærer som har ansvarsområder som er viktige for Norge, og som tillegger meg og ansvar for også. Så jeg møtte først kommissær Bienkowska, som har ansvar for det indre marked. Norge er en del av det indre marked, og jeg ga da uttrykk for at vi støttet det arbeidet de nå gjør for å lage en ny strategi for forbedret markedsadgang og enklere markedsadgang. Det er viktig for norske bedrifter og norsk næringsliv. Så hadde jeg møte med kommissær Malmström, som har ansvar for handelspolitikk, det har også jeg. Og på dagsordenen i dag sto TTIP, altså de forhandlingene som foregår mellom EU og USA. Dette er våre viktigste handelspartnere. Vi er ikke en del av disse forhandlingene, men jeg opplever at det er stor forståelse for at resultatet av sånne forhandlinger vil bli viktig også for Norge. Så vi fikk informasjon og ba om informasjon, og opplever å ha en veldig god dialog med Malmström og EU knyttet til disse spørsmålene. Hva var ditt budskap i møtene? Ja, det er todelt. Til Bienkowska var da budskapet at vi støtter fullt opp om strategien med forbedringer i indre marked for varer og tjenester. Vi ser fortsatt for mange hindringer. Det vil være bra for bedriftene både i EU og Norge. Når det gjelder Malmström, så var jo budskapet at TTIP kan bli veldig viktig for Norge, og at vi trenger å være informert om de forhandlingene og de resultatene som oppnås der.